Hei, og velkommen til Bak scenen. Jeg heter Trond Harald Hansen, og i denne podcast-serien skal jeg finne ut hva som skjer på baksiden av norsk showbiz-bransje. Enten det produsenter, skuespillere eller artister. Og i dagens episode får jeg besøk av han som i 1981 slo gjennom med låta Dra til helvete. Siden har vi sett han på TV, vi har sett han på scene, hørt han på radio, og han har gitt ut en rekke plater. Velkommen bak scenen, her Espen Beranek Holm. Bak scenen med Trond Harald Hansen. Velkommen hit. Tusen takk skal du ha. Du hadde et gjennombrudd i 81. Ja. Dra til helvete, ja, sa du. Eller ja, sang du? Jeg sang det, ja. Mange ganger også. Ja, så det er, det begynner å bli en del år siden, men det er faktisk en låt som veldig mange husker fortsatt. Det er det. Ja. Det er litt, litt, det er morsomt, altså, det har ikke alltid vært like morsomt. Det var veldig spesielt den gangen, altså, det var det første jeg gjorde. Jeg var 21 år gammel, så var det i et, skal vi kalle det et budsjettstudio, og spilte inn på 8-spor. Denne låta. Og den var jo egentlig ikke ment å skulle være en A-side en gang. Det var jo den som var på B-siden, en låt som het Balls and Calls, som var det som skulle ut på singelen. Vi måtte ha et land på baksida. Og så syntes disse gutta i det nystartede, det var tre kompiser som hadde startet plattselskap, som de kalte seg for Mind Expanding Records. Men min kontakt der, Rune, han syntes at den der Dra til helvete som jeg hadde på tape hjemme, den var så fin, så den legger vi på andre sida. Det stemte liksom. Og så kom den ut, og så trodde jeg det skulle stå side norsk og side engelsk, men det var vel side 1 og side 2, så var det Dra til helvete side 1, ja vel, ok. Men jeg skjønte ikke helt hva som skjedde. Jeg husker at jeg syntes det var forferdelig mye singleplater. Fikk en eske med bare 25 singler eller sånt nå. Herregud, så mye plater, altså, hvor skal jeg bli kvitt alt dette her, liksom? Og da kostet vel en single, kostet vel 20 kroner over. Men det forsvant jo etter hvert, da. Så ble det noen skriverier i avisen, og det var noe greier. Og så etter hvert så ble den spilt på radio. Og så begynte det å løsne. Og så ble den spilt på radio igjen og igjen, og det begynte å løsne. Den kom så langt at den kom inn på 10 skuddet, og da var jo, da hadde den jo solgt flere tusen. Og så kom vel Bjartmar Gjerde, på daværende kringkastingssjef, plutselig en dag og sa i Dagbladet at denne platen kan vi dessverre ikke spille, vi har fått klager. Kringkastingsrådet har avgjort at den skal forsynes med en rød lapp i platearkivet, slik at alle medarbeidere som ønsker å spille den må konferere med overordnet. Jeg skulle til å si at det var vel ganske sterkt for NRK da tilbake i 81? Ja, det var jo kanskje sterk kost. Det var vel spesielt da ordbruken som falt enkelte lyttere tungt for brystet, og når de da sa fra til NRK med skriftlig klage, så måtte de ta det opp i kringkastingsrådet, og så fant rådet da ut at de syntes at det var litt sterkt da. Så, men det mange har trodd, og mange som har blitt fortalt historien som jeg synes er viktig å korrigere, det er det at den ble en hit fordi den ble forbudt. Det er veldig feil. Den var en kjempesvær hit som ble forbudt. Da ble den enda større. For det fantes jo mange plater på den tiden, andre enn Dra til helvete, som også ble forbudt. Men det er ikke så mange av dem vi husker nå, fordi noen av dem solgte bare noen få hundre eksemplarer. Så da var de liksom ikke så til stede i bevissthet hos folk, men det var det som var med Dra til helvete, at den var så utrolig til stede i det øyeblikket NRK som eneste kringkastingskanal sa nei. Så da ble det et ramaskrik, så da var det jo veldig mye å skrive om, så det ble enda mer press og publisitet, og publikum trykket den enda mer til sitt bryst, så de bare spadde ut singelplater. Det endelige opplaget, hva er det? Nei, det var oppunder 20 000 enheter som ble solgt, altså, så det var jo helt formidabelt, virkelig. Og det var moro liksom, så lenge det sto på og sånt, men, og det var jo særlig da sommeren og høsten 81 da. Men så ga jeg ut et album, en LP-plate i samme året, som het Sound of Danger, som på en måte var det jeg egentlig hadde tenkt jeg skulle gi ut, som var veldig elektronisk, minimalistisk popmusikk. Og det var veldig annerledes enn Dra til helvete. Det lignet kanskje litt mer på den der Balls and Calls låta. Så den solgte lite. Den solgte veldig lite. Solgte et par tusen enheter eller noe sånt.
Men og da kjente jeg jo at det der dra til helvete greiene sto veldig i veien for alt jeg ville gjøre, for det, uansett hva jeg prøvde på, hva jeg ville snakke om, så var det den folk kom med hele tiden. Og i flere år så var det sånn at jeg spilte ikke den ut eller noen ting, for jeg synes det bare var, det ble bare sånn oppheng, og det rett og slett sto i veien for ting altså. Men det er jo en morsom historie akkurat om Sound of Danger, for den er jo toppaktuell as we speak. Fordi, som sagt, den gjorde veldig lite av seg da, Sound of Danger, albumet som kom etter Dra til helvete i 1981. Det var vel nok, ja, sånn musikalsk uttrykksmessig, så var kanskje den plata en litt sånn ensom svale. Mhm. Det var ikke så mange andre som låt akkurat sånn da. Men den fant veien ut av landet. Sikkert noen som tok den med seg når de flytta eller var på ferie eller et eller annet. Så jeg har fått rapporter fra særlig Benelux der. Har den vært mye versere på sånne lister for klassisk minimalistisk elektronika. Yes. Da må du høre på Sound of Danger hvis du skal virkelig ha med det hardcore-greiene. Så det har vært veldig stas å tenke på det da. Men her for 3-4 år siden så fikk jeg en mail fra en amerikaner borte i San Francisco som driver et bitte lite plateselskap som har spesialisert seg på å gi ut på vinyl repertoar fra sånn 70- og 80-tallet, kanskje 90-tallet, med stort sett elektronisk musikk og musikk som er out of print, som ikke er å oppdrive lenger, og han gir bare ut vinyl. Så han sendte en mail til meg hvor han skrev at jeg lurte på om det var mulig å lisensiere Sound of Danger med Beranek, fordi han husker at da han bodde i New York på tidlig 90-tall, så danset de til Sound of Danger på de mørke klubbene der i byen. Så det er i alle dager er det så skjer. Så jeg mailet en god del med ham, og til slutt så signerte jeg en avtale, og nå er altså da Sound of Danger tilgjengelig på vinyl fra San Francisco. Det må jo være jævlig stilig da. Ja, det er veldig morsomt. Det er jo marginalt, det er jo ikke snakk om store opplag, og det er jo ikke, altså selv om det er et selskap i San Francisco, så dette er så lite som bare det, det er viktig å understreke, men det er veldig morsomt at det når så ut på en måte da, til tross for at det er veldig smalt. Og det er jo kanskje det som er redningen for musikk som da kanskje oppfattes som litt smal, at den faktisk, at det finnes en verden, som man, for da finnes det jo langt flere lyttere enn bare her på berget, så potensialet for at den skal nå flere er større. Men det er jo utrolig da, det er jo 36 år siden. Det er 36 år siden, jeg synes det er aldri så feil, jeg synes det er mye penere at du sier 1981. 1981, ja. Det var jo tross alt 1981. Ja, det var det. Her så blir det også LP'er i både 83 og 84 også. Ja, det gjorde det, fordi at jeg syslet jo mer med musikk, jeg hadde jo absolutt ikke noen intensjon om å gi meg med det, selv om Sound of Danger var en kommersiell nedtur. Så jeg fortsatte å skrive musikk og spilte inn og lagde og sånt, men det var gikk litt rundt og lurte på hvem som skulle gi ut denne musikken, og jeg skjønte jo at det var smale ting jeg holdt på med. Det hadde jo publikum fortalt meg. Men så fikk jeg altså da en avtale gjennom et lite selskap som heter Snowflake Records. Og de ønsket å gi ut, og jeg tenkte, nei, men de her kan ikke gi ut min musikk, herregud, de her gitt ut, de gir ut sånn Trond-Viggo Torgersen, Anita Skorgan og So og sånne popting liksom, så jeg kunne ikke skjønne at de kunne ha interesse av det, men de insisterte da, ble nesten litt sur på meg når jeg ikke ville spille demo for dem en gang, så de insisterte, og så fant vi ut at vi skulle lage single. Så jeg spilte inn, det var første gang jeg var i et ordentlig stort studio da, et 24-spor studio, og spilte inn da singelen City Lights, som kom ut årsskiftet 82-83. Så jeg husker at jeg satt og skrev, vi fikk vel 300 sånne, nærmest ikke testpress, men sånn uten ordentlig etikett da. Mm-hmm. 300 stykker, så var det sånn maskinskrevet, skrevet med kulehode på kontoret, etiketten. Så satt jeg og signerte og nummererte 0, eller 1-300, 2-300, og så videre, ja. Og det var i oppunder julen, det var i romjula 1982.
Og så husker jeg at det sto 1983 på, det var liksom litt sånn, kunne ikke stå 82 for det var gammelt. Det er rykende ferskt. Det er rykende ferskt, altså vi skrev 83 som det var 82. Og så kom den ut, og den, den gjorde litt av seg. Det var ikke noe sånn stor kjempesuksess, men det som var den store suksessen for meg var at selskapet syntes dette låt så show, og de syntes at det var så bra greier jeg hadde holdt på med, så de ville at jeg skulle spille inn et helt album. Og det ble albumet X-Ray, som da kom ut i 1983, ut på vårparten her vel, så vidt jeg husker, ja. Det ble jo også Spellemanns nominert, og det fikk du også Spellemannsprisen for. Ja, det ble nominert, og jeg fikk Spellemannpris for den, ja, i 1984, for 1983 da, så da vant den årets rockalbum, og det hadde jeg jo virkelig ikke trodd. Så det var jo et stort og gledelig sjokk. Så den bronsjarpa har jeg tatt godt vare på. Ja, det håper jeg. Du sa det at singeren Dra til helvete ble spilt inn i et 8-spors studio. Ja. Da gjorde du alt selv. Ja, jeg hadde med en kompis som var tekniker og produsent og sånn. Kan du si litt om det, å spille inn fra 8-spors til å komme til et stort 24-spors studio? Ja, jeg var jo fortsatt av den oppfatningen at jeg skulle gjøre alt selv da. For det hadde jeg gjort hjemme med spolebåndopptager og kassetter. Jeg begynte liksom med to kassettspillere. Hvis vi kan ta den lille anekdoten der sånn, for det der med å spille inn musikk. Nå er jo det fantastisk enkelt. Hvis du har en Mac, så følger det med GarageBand. Og hvis du er på Windows, så finnes det jo også en hel masse sånne enkle programmer som du enten gratis eller veldig rimelige. Så du har jo liksom et studio uansett hvis du bare har en datamaskin. Men den gangen så var det jo ikke sånn. Da hadde vi jo ikke datamaskiner. Så jeg hadde kassettspillere. Så jeg hadde to kassettspillere, men det som var ulykken der var at de gikk i litt forskjellig tempo. Ikke sant? Da spilte jeg for eksempel gitar på den ene, og så spilte jeg av den kassetten og inn på en ny kassett, mens jeg la på en ny gitar, for eksempel. Og sånn holdt jeg på frem og tilbake. Problemet var at de to kassettspillerne hadde ikke helt samme hastighet. Så når jeg spilte av det nye opptaket på den ene kassettspilleren, så gikk det da litt saktere, og så hadde jeg 12-strengsgitar, så du kan si at jeg lærte meg å stemme gitar. Det vet du. Jeg måtte stemme mellom hvert tek. Neida, men i hvert fall akkurat det der med innspillingen, jeg synes det er kjempeinteressant, det er hvordan man spiller inn musikk og alt med, som har med sånn teknikk å gjøre. Det begynte altså da med to kassettspillere, og så sparte jeg penger til å kjøpe meg en spolebåndopptager, så jeg kunne legge lyd på lyd litt, med litt bedre kvalitet. Med dette 8-spor-studio så var det jo, det var jo et giant leap for meg også. Da var vi jo kunne spille 8 spor ved siden av hverandre med full kvalitet. Men det var jo enkle instrumenter. Jeg hadde en trommeboks, rytmeboks egentlig. Og så hadde jeg en monofon synthesizer og et string-ensemble og en elgitar med fuzzboks. Det var det jeg hadde. Ikke noe forsterker, og så alt gikk rett i bordet. Og sånn låter det jo også, det låter jo skikkelig som et vepsebord, det der gitarene, ikke sant? Men da jeg kom i 24-spor-studio og skulle jobbe med en ordentlig tekniker der, og Sverre Erik Henriksen som var tekniker der, da, det var jo virkelig store ting, altså. Og det å kunne gå nærmest bananas i antall spor, jeg spilte trommer en og en. Først basstromme, og så skarptromme. Og så hadde jeg programmert en rytmeboks først, altså jeg spilte etter en rytmeboks. Og så fikk jeg kompis av meg som jeg spilte i band med, Bernt Biber, han kom og spilte bass. Og så spilte jeg synthesizer og gitarer og sang. Og det var liksom ingen grense for hva man kunne legge på av ting, så det boblet med fantasi med korsløyfer og baklengsgitarer, og kan vi klippe til den og flytte den, sånn. Alt var mulig, vet du. Og det var svære klangbokser og ekkomaskiner, så det låt så innmari tøft. Og det var jo også en periode, ikke sant, tidlig på 80-tallet, hvor trommelyden skulle bli større og større. Den var virkelig, den vokste jo for hver utgivelse som kom. Og det kom mange utgivelser, så den vokste fort. Og da husker jeg at han, studiosjefen, Christian Wille, han var litt sånn fortvilet over det, for at nå hadde de akkurat bygd en sånn trommerom i studio der. Og der hadde de, og det var helt tørt. Det rommet var helt knusktørt, for det var liksom lagd for 70-tallslyd, vet du. Ikke sant? Og med en sånn skinne på mikrofonen for basstrommet, så du kunne liksom velge hva slags type lyd du skulle ha i basstrommet, og kunne flytte den mikken frem og tilbake. Han var veldig stolt av det greiene der.
Og det jeg gjorde, det var å flytte trommene ut i studio. Og når vi skulle spille skarptrommet, så tror jeg til og med vi satte noen mikrofoner ut på toalettet, for da var det litt mer sånn rør, og det var litt mer klang der ute. Og vi mikka opp langt unna for å få mest mulig rom på det. Han bare ristet på huet og gikk forbi. det skulle være svært, altså. Det var Skanak Studio, ikke det? Det var Skanak Studio nede i St. Olavs gate, ja. Det var jo legendarisk, det. Ja, det var veldig, veldig mange, mange album som er spilt inn der. Veldig mye som er spilt inn i kjellerlokalene der, altså. Og der stod også et Bösendorfer flygel som jeg synes var helt utrolig flott lydig. Og det er jo også alle spilt inn på, Anita Skorgan og Dolly og alle disse her som spilt inn den gangen. Og det fikk jeg lov å boltre meg på. Bare satte på en trommaskin og satt der og spilte noen greier jeg hadde klunket på det sure pianoet hjemme, liksom. Det ble låt på grammofonplate. Ja. Det var utrolig moro. Det studio der, de flytta vel bort til der hvor gamle New York studio lå, bort ved, på Grünerløkka, rett over vis-à-vis Blå, der hvor Blå ligger i dag. Ja. Og så ble det vel Studio 1 eller Oslo Lyd, så jeg husker ikke hva det heter til slutt, men jeg var der på 90-tallet da, så da veldig mange år etter at jeg hadde vært i Skanaks og sånn og jobbet, så var jeg innom da, der borte, og så jeg det sto et Bösendorfer flygel der, og så bare slo jeg en akkord. Det var akkurat som å komme hjem, for det var det gamle flygelet fra kjelleren i St. Olavs gate. Stilig. Det var utrolig kult da, men det var jo ganske godt nedspilt da. Det var det. Ja, det vil jeg tro. Ja, det Men det da å spille inn på 24 spor på den tida, da snakker vi teip. Ja, da snakker vi teip. 2 tons teip. Det å klippe og lime og redigere det der, ja, hvordan går det til? Det, vi klippet ikke så ofte i 24-spors-teipen, det gjorde vi ikke. Jeg tror ikke vi gjorde det noen gang. Det var mulig å gjøre det, men det gjorde man jo helst ikke da. Men jeg klippet mye i kvarttom-teip, altså vanlig sånn 2-spors-master-teip. Det klippet jeg mye i, og det gjorde jeg også hjemme. Så når jeg lagde ting så, og klippet og limte, fordi det var måten å gjøre det på. Du hadde en fin intro, og så hadde du et bra mellomspill, og så ja, du klippet sammen, altså. Så det var en ganske møysommelig prosess når disse her på midten av 80-tallet, når disse dubmiksene kom og samplerne ikke var helt opp og gikk enda, så var det mye klipp og lim, ja. Det vet du. Ja, det var det. Men det var morsomt da, så det er det eneste jeg har spart på de gamle greiene fra den tiden, er jeg har en sånn liten redigeringsskinne, en hvit blyant og et barberblad. Det er liksom, det har jeg fortsatt spart på som sånne relikvier fra 80-tallet, 70-80-tallet. Men det er jo om mulig enda mer håndverk enn det det er i dag, da, hvor liksom alle kan gjøre det. Det er jo alle, det, altså. Alle kunne jo det da, men det tok litt mer tid å lære. Og det var, vi måtte være kreative, det var i enkelte steder. Altså, hvis du gjorde et klipp og du hørte klippet, så var jo klippet meningsløst, og da måtte du skjøte sammen igjen det gamle. Prøve å klippe på nytt, så du kunne jo få noen sånne millimeter. Ja. Og det å prøve å klippe på, det var veldig lett å klippe på harde konsonanter, P og T og D og sånt noe. Men å klippe på en S, det lærte jeg fort at S-en begynner ikke på eneren. Stopp, da er det T-en som er eneren. Med da for eksempel å legge på vokal da. Ja. Også i dag så er det jo at det er mange opptak. Antar at også det var vanlig da. Ja da, vi gjorde det, og vi hadde jo innhopp, og det var det som var stort med å ha en tekniker som satt der, så han noterte seg jo, men vi hadde jo ikke så mange spor å gjøre ut på, så det var jo det ene sporet vi hoppet inn og ut på. Så jeg er liksom vokalsporet da, må prøve å få lappa det sammen best mulig, men da var det ikke så mye klipp, da var det mer det at jeg sto i studio og sang om igjen, om igjen, om igjen, og så hoppet vi inn, der var den fin ting. Nei, den må vi ta om igjen, og så, sånn holdt vi på bortover. Men det var ikke sånn at alle låter ble sånn lappeteppe, men noen ble litt mer lappeteppe enn andre, da, som var vrine å gjøre, selvfølgelig. Og så var det ofte det, ikke sant, at det var kanskje kult å gjøre versene i ett take, og så var det et annet take for alle refrengene, for da var det en annen modus. Ja. Man blir kraftig lurt, da. Det er jo ikke lurer egentlig, men man har liksom en illusjon om at ting er liksom bare på ett take. Og ja, du kan si det, men samtidig så er det det at studio på den tiden var jo egentlig gjennom hele 70-tallet og 80-tallet, så utviklet jo studio seg noe voldsomt til å bli
noe mer enn bare et rom du spilte inn i. Det ble et instrument i seg selv som du kunne bruke kreativt. Og det synes jeg har vært fryktelig spennende, og det er jo det som vi har tatt med oss inn i den moderne tiden med computer, PC-er og Mac-er og alt mulig sånt nå. At du kan sitte og være kreativ med teknologien. Det var teknologien fra å være et svært rom med masse duppeditter og greier i, har liksom krympa ned til å bli en personal computer med masse applikasjoner på. Sånn at jeg tror ikke jeg føler så mye på lureriet, anten at det er et akkurat, det er like mye lureri som en som spiller gitar. Altså, du må lære deg den teknikken også. Og for en som ikke kan det, så fremstår det som litt sånn svart magi, ikke sant? Men så kan du si at jo, man kan kjenne liksom at det er noe lureri, fordi at, som du sier, det er ikke ett tak. Du har klippt det sammen, og det er en slags mosaikk, hele greia. Men det er jo veldig mye kunstuttrykk som er nettopp det. Absolutt. Så, men det er bare det at det er en annen måte å gjøre det på, da. Ja. Se på ABBA. Ja. Mange lag er det ikke der. Ja, hvor mange lag er det ikke? Det er mange. Men samtidig så kan du si at det som er bra med det igjen, er jo at de som da finner ut at de ønsker å gjøre en helt sånn helt levende innspilling, som er en tagning, da blir jo det et uttrykk for seg selv. Så kan du si at det er mer verdt eller mindre verdt, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall et annet uttrykk, og det vil gi, kanskje det gir det samme resultatet, kanskje et annet resultat, men det er en annen tilnærming da. Etter Spellemann i 1984, ja, så må du jo lage en oppfølger. Ja, jeg lagde Holta på, det begynte jeg med allerede sommeren 83. Da jobbet jeg, på den tiden så jobbet jeg en god del på Chateau Neuf som tekniker i regi. Jeg måtte jo ha noe å tjene penger på, så musikken var ikke nok å tjene penger på, selv om man hadde ok suksess. Vi var rundt og spilte og sånt, men ble ikke feit av det. Så jeg jobbet en god del i regi, og der jobbet jeg også blant annet mye med en kar som heter Paul Søvik, som blant annet spilte trommer. Han har spilt trommer i ulike band på 70-tallet, Vildblomst, Vulgaris, sånne band. Og vi hadde mye kontakt og god kontakt, både sånn på jobb der og utenom, og så sa jeg til ham at jeg har noen ideer og noen låter og sånn, og kanskje vi kunne prøve å spille inn noe på sommeren, når det var tomt og ledig i storsalen der. Så vi brukte den kontrollen, hovedkontrollen liksom, i storsalen, brukte det som studio bare i sommerferien. Satt opp noen opptager, og jeg hadde vel med 8-sporspilleren min, tror jeg. Og så hadde han trommer, og så hadde jeg synter og gitarer, og så spilte vi en demoer på en 4-5 låter eller sånt, av det som skulle bli til Trigger. Så dette var sommeren 83. Så jobbet jeg videre med de tingene da på egen hånd. Og så spilte jeg det inn i Scanax. Og da husker jeg da var det kommet en ny trommemaskin som het Lindrum. Det var noe helt mytiske greier, altså. Det låt som trommer, men du kunne programmere det. Det var helt, helt sprøtt. Så jeg brukte Lindrum på veldig mange låter. Nesten alle låter på den skiva, vel. Nei, ikke alle, men veldig mange Lindrum som jeg brukte da. Og så spilte jeg da den høsten og vinteren 83-84, så kom Trigger ut på 84 kom den ut, ja. Og det var jo en plate som var nok noe mer tilgjengelig enn noe av det andre hadde gjort, ja, kanskje bortsett fra Dra til helvete, men den lå liksom veldig mer som pop-rock-land. Og var, tror jeg, relativt tidsriktig på alle måter. I dag vil man si at den kanskje er datert. Når det er noe er tidsriktig i sin egen samtid, så blir det fort datert. Men det tror jeg kanskje er mer soundet enn låtene. Låtene er liksom. Jeg tror ikke musikk fort blir så veldig datert. Altså det er poprock er jo visesang med elektriske instrumenter, ikke sant? Det er intro, vers, refreng, og det er visse akkordprogresjoner som går igjen og sånt nå.
Men du hører på, om du hører på akkordprogresjoner i dag, hvis du stripper ned hele lyd, altså det innpakningen, og hører bare på spiller en låt på kassegitar, som lagd i dag, som lagd i fjor, for 10 år siden, 20, 30, 40, 50 år siden, forskjellen ikke stor. Den jeg tror ikke du kan næle hvem som fra hvilken tidsepoke. Likheter hele veien. Ja, det likheter hele veien, så jeg tror det først og fremst det innpakningen om formen, kanskje fraseringen her og der, som litt sånn tidstypisk da. Men vi traff en veldig god planke med Trigger, så da var det mye radiospilling, mye turnering, mye oppmerksomhet, ja, veldig mye av alt egentlig. Så det var vel kanskje et sånt, nærmest et toppår for det jeg drev med. Ja. Hvordan var platebransjen akkurat da? Nei, platebransjen var jo, det er vanskelig å si, det er vel sikkert mange svar på hvordan platebransjen var da, men det var jo i hvert fall, det var før CD-plata kom, så det var vinylsalg det gjaldt, og kassett. Veldig mye kassett på bensinstasjoner, altså det CD-salg på bensinstasjoner var da kassett egentlig, for alle hadde kassettspillere i bilen, så jeg tror kassettsalg var viktig, det tror jeg. Det var jo et veldig enkelt medium å ha med seg. Ja, det var det. Men jeg var veldig glad for vinylplata. Jeg både det store coveret, alle opplysningene som stod. Det har jeg alltid, liksom jeg har vokst opp med det. Og synes alltig sånne billige utgaver var noe dårlige greier, for det stod jo aldri noe. Jeg som stod på coveret var stereo. Og så stod det liksom hvilke låter det var, men det stod nesten ikke hvem som hadde laget det, i hvert fall ikke hvem som sang og hvem som spilte. Sånn type sånn top of the pops og sånne cover ting, det sto jo ingenting. Nei. Og nå i ettertid har jeg fått vite at det var Elton John som sang på nesten alle sammen. Åja, var det? Det var det, ja. Ja, han sang på mange av dem. Mm-hmm. Det var en del av de større, de engelske artister som ble større etter hvert da, som var sånne session-musikere som sang inn disse her cover-greiene på top of the pops. Ja. Vi hadde jo noe lignende her. Ja da, med treffserien av disse, ja, absolutt. Inge-Lise Rypdal og Jan Teigen blant annet. Ja. Stein Ingebrigtsen var ja, med på det. Ja, Gro Anita Skjønn og Dags Bantell, ikke minst. Så, men nei, det var jo, det var på en måte, hva skal man si om den platebransjen da? Det var en levende bransje, det var vitalt, det var, jeg tror det var ganske grei omsetning. Folk solgte, det ble solgt en god del plater. Var det liksom større å gi ut noe i 84 enn det er i 2015? Ja, det var, ja, det vet jeg ikke. Det er jo fortsatt stort å få realisert noen ting, men det var jo, det føltes veldig, veldig viktig og riktig med når du får en sånn stor 12-tommers vinylplate med bilder og tekst og alt dette her. Det er et veldig sånn produkt, det er en veldig ting å holde i hånda. Mhm. Det er noe å slå i bordet med. Spotify er ikke noe å slå i bordet med. Det er jo bare ei fil, da. Ja, den kan du ikke slå i bordet. Det må i tilfellet ta Mac'en eller USB-pinnen eller et eller annet, men det er liksom ikke noe å slå i bordet med. Nei. Stokke noen steder, det er liksom bare, det er ingenting. Det er ikke noe fysisk noe. Det er ikke det at alt må være så fysisk, men det er noe, det er noe rart med det. Ja. Primavera var jo flinke der, omtrent alle LP'ene de har utgitt, så er det sånn hvor du kan slå ut, og så er det fullt av bilder og innerposen, kunne du klippe ut de forskjellige tingene du liksom ikke måte på? Ja, nei, det er jo selvfølgelig veldig stas med utbredt cover og bilder og tekster på inneposen og alt dette her, det er jo sånn det skal være. Og jeg ser jo også at All den nerdekunnskapen som mange med meg og jeg også har tilegnet oss gjennom 70-80-tallet er jo på bakgrunn av alle disse her trykksakene som kom, og hvor mange timer jeg har brukt på å studere utgrunnelig kunstverkene til Roger Dean og Hypnosis, disse kunst, altså disse coverartistene, ikke sant? Og så mye inspirasjon det har gitt, og nå er det jo, altså et cover, det er jo bare en eller annen JPEG-fil som er på frimerkestørrelse, ikke sant? Og prøver å finne ut hvem som gjør hva, så får du ikke greie på det. Nei. Det står ingen steder. Det står knapt nok hvem som har skrivet låta. Så det er den der bakgrunnsinformasjonen, det som er på en måte det der fine nettverket av informasjon som faktisk utgjør hele opplevelsen, det blir jo borte, det smuldrer opp med den der
Spotify-ideen, i tillegg til at det låter alldeles forferdelig, synes jeg. Altså det, jeg bruker Tidal, jeg bruker Hi-Fi. Ja, Hi-Fi på Tidal er det. Ja. Og det er et stor forskjell, altså. Det er det, altså. Ja, jeg synes det er det, altså. Så hverken iTunes fra Apple eller Spotify eller noen av de andre kommer jo i nærheten av den lydkvaliteten. Noe av det kjedeligste jeg hører, det er folk som på død og liv skal spille ting fra Spotify. Nei, fra YouTube. Ja. Da kan du lyst godt spa et last med grus, altså. Men så er det de da som ikke hører forskjell på om det kommer fra YouTube, Spotify eller... Ja. Nei, men ikke sant, det er jo litt sånn, det er jo tankevekker det der... kvalitetsnormene til det moderne mennesket, hvor er det det går hen? Altså hvis du da tar vi var så opptatt av å ta vare på vinylplatene, ikke alle, men en del av oss i gamle dager når vinylplatene kom. Vi tok ikke på platen, vi holdt den bare i ytterkantene med håndflatene og da kanskje med en langfinger inn mot etiketten så du ikke tok på plastikken. For fettmerker, ikke det at fettmerkene gjorde noe, men de tiltrakk seg jo da støv og dritt som ble sittende fast i rillene og lager stygg lyd. Så det ville vi jo ikke ha. Så dermed så var man veldig opptatt av lydkvalitet. Og dette ble jo, og jeg var ikke så veldig, synes ikke kassett var så spennende, fordi at det låt dårlig, og det låt dårligere og dårligere og mer du spilte den. Det gjorde for så vidt vinyl også, men den tålte mye mer. Da skulle du spille mye. Ja, da skulle du spille mye. Og så kommer da CD-platen som en sånn, wow, ultimat affære, ikke sant? Og med så høy oppløsning, og det var så fint. Og på bildesiden så kom jo etter VHS, som vi egentlig var enige om at det ikke var så veldig bra, så var det jo DVD og Blu-ray, liksom med enda høyere oppløsning. Så det er jo ikke måte på hvordan hjemmeelektronikken og hjemmeunderholdningen har økt i kvalitet. Inntil datamaskinen gjorde da sitt komplette inntog, og YouTube ble viktig, hvor man ser på videoer som består av 12 piksler. Det er bare graut i bildet, men det sitter man og ser på, og hører på lyden som om du tømmer et lass med grus. Og det synes jo de aller fleste er helt greit. Ja. De finner seg i det. Ja, og vi hører på musikk i Spotify, som er altså så komprimert og kjedelig og trist. Så det er utrolig rart det hele, altså, at det som liksom skulle være en sånn økning som man tenker at menneskeheten går fremover, men sånn rent teknisk som konsument så har vi jo bare tatt 12 skritt bakover. Altså. Det kan jo være på grunn av at nå har du jo uendelig mye mer muligheter til å få alle de her inntrykkene, så du kanskje lar det gå litt på bekostning av kvaliteten? Av kvaliteten, ja, jeg synes jo det er rart da. Det er veldig rart. Det er veldig rart, så jeg prøver i hvert fall å stritte litt imot å være en av menneskerasen som forsøker å tviholde på en viss kvalitet. Ja. Jeg er jo veldig opptatt av lyd selv, så det er absolutt noe jeg brenner for. Ja, Nei, for det er jo mulig, og det er jo da stas at et sånt selskap som Tidal da kan tilby hi-fi lyd, ikke sant? Og nå skal de også tilby 24-bits oppløsning. Det er det som å få filen rett fra innspillingsstudio. Det er det beste du kan få. Og det er rart at ikke alle vil ha det. Det er veldig rart. Det er det. Det beste. Hvorfor ikke? I 1984, da står du på scenen, men ikke som artist, skuespiller. Ja, det er jeg. I 1984 så fikk jeg en forespørsel om jeg kunne tenke meg å gjøre rollen som Danny i musikalen Grease. Og da var jeg jo midt i en ganske stor suksess som popartist. Så det var jo egentlig litt vanskelig å si ja eller nei til, men samtidig så var det sånn, det var veldig fristende. Og det var en god del som sa, nei, det bør du ikke gjøre, det er dårlig for image, og det er ikke bra det. Men så var det det da, at denne forestillingen den skulle gå på Chat Noir, og jeg har alltid hatt et liten skapelig forhold til revy, og Chat Noir fremstår for meg som den mest legendariske revyscenen i Norges land. Og skulle jeg virkelig, var det sant at jeg da kunne få lov til å stå på Chat Noirs scene, bare for noen skarve sommeruker i denne lettbente musikalen, så jeg lot alt som het image, alt
fare. Og så sa jeg, ja, jeg vil gjøre dette. Så jeg spilte Danny i musikalen Grease. Først da med, mot Linn Stokke, som spilte Sandy. Og etter hvert på turné så var det Annelise Jøsthøl som spilte Sandy. Og så var det et fantastisk flott ensemble. Og fullt orkester, og ja. Så det var jo en fullbefaren musikal, men det var jo lettbent sommerunderholdning da, og jeg fikk jo pepper. Jeg husker at det var noen skriverier, og jeg måtte forsvare meg i noen debatter nede i noen lokalaviser rundt omkring, og folk synes at dette ikke holdt, dette gikk ikke an, dette var høl i Matrixen altså. Men jeg gjorde og valgte å stå i det, for jeg synes at det var, og det var en veldig god erfaring, altså, absolutt. Jeg skal ikke si at jeg var noe hverken god skuespiller eller noen stor danser, og det har jeg aldri vært, men vi hadde en god amerikansk regissør som var flink til å skjule utilstrekkeligheter, og så sang jeg vel ikke så aller verst, og det var jo tross alt en musikal, så det funket. Ja, det gjorde det. Og jeg lærte masse og fikk mange gode venner. Og skal man egentlig bry seg så mye om hva alle andre mener? Nei, sånn sett så skal man jo kanskje ikke det, altså. Og det er jo litt sånn, det er skummelt det hvis hensynet til hva andre tror om deg skal stikke kjepper i hjul for noe du egentlig har lyst til å gjøre. Det blir jo, det, jeg hører selv at den setningen er jo litt meningsløst. Ja. Du kan ikke holde på sånn. Nei. Så man må på en måte bestemme seg for at nei, dette vil jeg gjøre. Altså, gjøre opp regnskapet for seg selv. Og tenke at dette vil jeg gjøre, da gjør jeg det. Og er man i tvil, så kanskje ikke. Men ikke la den tvilen komme så veldig som trøkk utenifra. Jeg tror man skal prøve å være trygg i seg selv, da. Og scene, det ble du også en god del mer av også? Ja, det gjorde det. Liksom ettersom 80-tallet skred frem, så jeg lagde jo mer musikk, og spilte mye, var mye på turné, og spilte mange konserter og sånt nå. Men etter hvert liksom sånn mot slutten av 80-tallet så kjente jeg vel at den store interessen for hva jeg valgte å sysle med, den var vel ikke så til stede i publikum. De hadde funnet andre idoler som var yngre og vakrere enn meg, og det skulle jo ikke mye til etter hvert. Sånn at jeg kjente vel også et behov for å, jeg begynte å jobbe også med andre artister og andre folk. Jeg jobbet med Franklin i Bergen og la grunnkomp på en låt som het Hollywood og en låt som het Bombadilla Life. Den ble vel en sånn litt stor hit også, det? Det ble en, det tror vi kan kalle en landeplage. Det ble en landeplage. En landeplage. Men det var veldig stas å jobbe med Oddvar Ruud der og Kurt. Men så jeg jobbet med det, og jeg lagde en singleplate sammen med min venn Arne Berggren, som for øvrig spilte trommer i det gamle bandet mitt, da. Vi lagde en singleplate med daværende statsmeteorolog Vidar Theisen, som var en klippte sammen ting han hadde sagt på radio. Så var en slags sånn sample-rap som var den toppet jo VG-lister og hadde det hyggelig. Og så jobbet jeg med en liten kabaretgruppe som heter Mors beste barn. Jeg jobbet med Ola Snortheim og Langsomt mot nord. Det var en del sånne prosjekter som ikke bare hadde handlet om meg, men handlet om andre ting og flere ting. Så og Dronning Mådsland jobbet jeg med, som også var Arnes prosjekt sammen med Ingeborg Magerøy. Så det ble mye mer, skal vi si, både teknikk, programmering, produsering, sånne ting som jeg har holdt på med. Og det var bra. Det var sunt for meg og for alle, det tror jeg. Og så i 90, så begynte jeg å lage musikk for Hallo i uken. Det var gjennom Morten Lundsen, som da var skrivende kraft i Mors beste barn, som var det ene bandet jeg også holdt på med. Gjorde en henvendelse da til Hallo i uken, som hadde da bare gått et års tid, det begynte vel i 89, og sa det at vi kan produsere en vise, aktuell vise i uka vi. Og det synes de hørtes veldig fint ut, så det fikk vi lov til å gjøre. Så Morten skrev tekst og musikk, og så produserte vi det hos meg.
Så det første vi gjorde, det var i 90, og den siste visa skrev jeg for dem i 2009. Så det ble noen år. Så ikke sant, i løpet av hele det løpet der, så var det jo veldig, veldig mye musikk jeg lagde. Veldig, veldig mye. Ikke alt som like stor kunst, men det var jo stort sett for å forflytte tekst over eteren. Ikke sant? Bruksmusikk. Ja. Hallo i uken har jo holdt på lenge. Mm. Ja, da siden 89. Ja, holdt på siden 89, og jeg fikk være med siden 90 da. Så det ble jo litt for mange år, vil kanskje enkelte si. Men... Men på den veien da, så var det jo sånn at veldig mange av disse menneskene som vi jobbet med i Hallo i ukens sammenheng var jo, det var jo mye skuespillere, andre forfattere, folk som hadde mye prosjekter og sånn, og det var der jeg traff Rune Andersen, var der jeg traff Are Kalve. Og vi har jo gjort flere ting sammen på scene. Så det var jo mye av det som preget tilværelsen min da, skal vi si, fra, fra sånn 2000. Og egentlig frem til nå, så har det jo vært scenearbeid, både som skuespiller og sanger og musiker. Og det, det kommer vel av den der, ikke nødvendigvis av Grease, tror jeg. det var en liten forsmak, men den, altså den jobben som det har vært å gjøre, å være på en måte pop, popartist, og så videreutvikle det til å være en mer og mer bakmann for andre, og så igjen få lov til å jobbe med skuespillere og være litt skuespiller selv og alt det der. Så det ble ganske sånn bredt erfaringsgrunnlag da, som har kommet veldig godt med i det der å skulle jobbe på scene. Og så er det jo fantastisk morsomt å jobbe på scene. Det er jo helt uovertruffent å få direkte sensur av en hel gjeng med folk som sitter her og sier dette var gøy, dette var ikke gøy. Ja, det er jo det øyeblikket som oppstår der og da. Ja, det øyeblikket er helt unikt, og det er forskjellig fra kveld til kveld. Selv om det kanskje er veldig mye av den samme tekstmassen eller den samme musikken man fremfører, så er stemningen i publikum er, kan være vidt forskjellig fra en torsdag til en fredag til en lørdag. Og det er det er så gull å få oppleve. Og det er så energigivende og alt mulig. Nei, jeg elsker å stå på scenen, rett og slett. I hvert fall når jeg får det til. Ja. Jeg har jo stilt det spørsmålet her til flere. Du kan få det du også. Hva slags forhold har du til publikum? Noen elsker dem, noen er redd dem. Ja, men da på en positiv måte. Ja, jeg elsker publikum, men med en viss ærefrykt. Jeg tror det er det rette ordet, fordi det er relativt... Altså et publikum er jo en relativt brutal materie. De gir uttrykk for akkurat det de mener, og legger ikke papp imellom. Sånn at det er en nådeløs respons. Men heldigvis har jeg opplevd den nådeløse responsen som ufattelig positiv i absolutt største del av min tilværelse på scenen foran et publikum. Jeg har vært med på å bli buet på scenen. Og til tross for at det var en, for så vidt en del av gamet, så er det en ganske kjip opplevelse. Det var en sånn improvisasjonslek vi gjorde på Latter her i Oslo. Man skulle improvisere fram nummer, vitser, gøyale ting. Så fikk man oppgave fra publikum, og så skulle vi frem og løse dette. Og hvis du løste det, så lo jo folk og klappa og jubla, og da skulle de rope, yeah, ikke sant? Han er en komiker. Og hvis de ikke syntes det var så gøy, så skulle de da bue og si, han er ikke en komiker. Så det var jo en sånn konferansier der som da, er han komiker, er han ikke komiker? Så det ble jo på en måte litt framprovosert, men det der å få 500 mennesker som sier «Buuu!», det er en veldig spesiell opplevelse som jeg helst ikke vil ha en gang til. Det blir jo en slags vegg med lyd, jeg tror. Det gjør det. Ja. Men det var jo selvfølgelig spøkefullt. Altså, jeg brøt ikke sammen av det. Man ser jo humoren i det, men det er brutalt. Altså. Og det er jo det man gjør, at man får en viss ærefrykt for dette publikummet. Man gjør det. Og det er jo mange ganger at jeg står særlig i premierer og sånne ting, hvor jeg står liksom i prosessen og tenker, hvorfor i himmelens navn gjør jeg dette? For jeg blir veldig nervøs. For jeg er kanskje nødvendigvis ikke så nervøs sånn
samme dagen eller to timer før, men akkurat sånn 5 minutter før jeg skal på, da er det helt vanvittig. Jeg tror ikke det syns, men det er bare det er fullt opprør og kribler i maven, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg, og nei, jeg tror jeg må gå og legge meg, jeg er veldig trøtt nå. Ja, det er alt sånt, ikke sant? Det er veldig sånn masete. Og det er, da lurer jeg på hvorfor gjør jeg dette? Det har vært mye bedre å satt en helt sånn streit jobb som ikke kaver meg på denne måten her hver gang. Jeg var jo publikum på noe du gjorde for en måned siden, og før vi gikk i opptak, så var jo du der blant publikum, og satt egentlig og bare så på publikum og så helt avslappet ut. Hvordan var egentlig følelsene innvendig da? Nei, det var nok et indre opprør. Det var det. Nei, altså det bobler nok ikke ut akkurat det der, de nervene, men de er veldig til stede, og det, jeg tror det er viktig også da. For at jeg skal yte, for hvis jeg slapper av, hvis jeg skulle være like avslappet som jeg kanskje da fremstår som, så tror jeg hele forestillingen ville blitt veldig slapp. Men det at jeg prøver nok å gi inntrykk av å ha en ro, fordi at jeg vil ha kontroll, men jeg kjemper noe veldig innvendig for å få den kontrollen da. Men når vi først er i gang, når kameraet går, og når teksten er der, og når vi liksom er i gang, så kjenner jeg en glede. En utrolig glede som jeg tror utløses av den nervøsiteten koblet med at nå, jo, jeg kjenner at nå har jeg kontroll. Og det er en utrolig glede, og når jeg da kjenner at jeg har publikum med, at de responderer på en god måte, da er verden et godt sted å være, altså. I 2006 så gjør du et show sammen med Marit Voldsæter. Det gjør jeg. Der har du en parodi på Bjørn Eidsvåg, blant annet. Ja, det stemmer. Det var, vi spilte, altså Marit Voldsæter, som da inntil 2006 kanskje var mest kjent for allmuen som en av Kvinner på randen. Hun skulle da gjøre sitt aller første soloshow, og jeg ble spurt da året før eller vel så det, om jeg kunne tenke meg å være med på det. Og det ville jeg veldig gjerne. Jeg synes stor sans for Marit Voldsæter har jeg alltid hatt. Hun er en komedienne av format og utrolig musikalsk og synger fantastisk, hun har en nydelig stemme, så ja, jeg vil veldig gjerne jobbe med henne, og det gjorde vi. Erik Ulfsby, som hadde regi på hennes første forestilling, og det spilte vi i Bergen høsten 2006, og i Bergen så hadde vi et nummer som var et sånt farvel til Kvinner på randen. Så fant vi ut, og det var veldig fint nummer det, men det var på en måte veldig bergensk. Det var veldig, lå veldig korten at det var for Bergens publikum. Så når vi kom sånn ut i november og desember, så var det klart at vi måtte, det nummeret skulle skrotes når vi skulle til Oslo, når vi skulle ut på turné for resten av landet. Og da trengte vi et nytt nummer inn der. Og da sa jeg til Erik Husby at jeg har veldig lyst til å lage en parodi på duettene, alle disse endeløse duettene til Bjørn Eidsvåg. Det har vært skrevet veldig mye om det og sånt, men det er liksom ikke noe. Ja, og så skrives det litt, og så blir det stille. Og så kommer han med en ny. Ikke sant? og så skrives det litt, så blir det stille, og så kommer han med en til. Kan vi ikke bare ta det en gang for alle fra scenen? Det må jo være gøy. Jo, så vi gjorde det. Så ble det skrevet et nummer, vi reviderte et par ganger og sånn. Og så gjorde vi det på to forestillinger i Bergen for å prøve det ut da. Og det var ganske spennende, fordi at jeg skjønte jo også at det nummeret var ganske krast på en måte. I hvert fall, og jeg vet jo at Bjørn Eidsvåg har utrolig mange tilhengere, og det er veldig mange som synes med god grunn at det han gjør er veldig fint. Så jeg vil på en måte ikke underkjenne Bjørn Eidsvåg som Bjørn Eidsvåg heller, men samtidig så var det veldig fristende å ta den ordentlig ut i svingen, en parodi. Og Marit var veldig med på notene, vi synes det ble et morsomt nummer. Og det er klart at hvis det nummeret hadde blitt oppfattet som total grusing av Bjørn Eidsvåg og alt han står for, så tror jeg ikke det hadde vunnet noe gjenklang i publikum heller. Men det var en veldig god respons i salen første gang vi gjorde det, og andre gang vi gjorde det.
Og etter første gangen så husker jeg også at komikerkollega Dagfinn Lyngbø var i salen. Han kom bak i garderoben, så snakket vi sammen om bla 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 alt mulig. Så sier han, jo, og den der Eidsvåg-nummeret, det var hva han sa for noe. Han sa, det har ikke jeg tenkt på, men det er jo helt sant. Og det var akkurat det. Og da har du på en måte truffet en sånn planke, at du klarer å treffe noe som ingen har tenkt på, men som allikevel fremstår som helt sant. Det er helt det selvfølgelig er sånn, det er helt opplagt, men det har ikke jeg tenkt på. Og det var nok det som jeg tror hele salen opplevde. Det har ikke jeg tenkt på, men det er helt sant. Og dermed så traff vi planken, for det er klart, som sagt, hvis publikum ikke hadde digget det, så hadde vi måttet finne på noe annet, rett og slett. Så det ble på en måte en hit i den forestillingen. Sammen med et annet musikalsk nummer som vi hadde med hele veien, som var en parodi på gitarkammeratene, de nye gitarkammeratene som ikke var gitarkammeratene, men som var Holm Fuentes, Linn og Nilsen, ja, som var en sånn halleluja-greie. Så det var et par musikalske morobiter i den forestillingen der, pluss en del annet ting selvfølgelig, men de to tingene fikk jo ganske stor oppmerksomhet da. Vi gjorde jo halleluja på TV et par ganger, og vi var også gjorde Flommen, het den vel, den der Eidsvåg-parodien. Tror jeg vi gjorde på et eller annet sånt NRK-sendt program også. Så, men det ble jo skriverier om det, og Eidsvåg uttrykte vel stor grad av misnøye med, wow, med parodien og med vinklingen. Og det kan jeg jo forstå, fordi den var ganske krass. Rett på sak. Det er det. Men jeg liker jo gjerne å si når jeg gjør en parodi at det var ikke jeg som begynte. Hadde ikke han begynt, så hadde jeg ikke hatt noe å gjøre. Hadde jeg ikke hatt en parodi. Så. Men, nei da, men det var stor stas å gjøre det. Jeg tror det hendte ved et par anledninger i løpet av de to årene vi spilte den forestillingen at folk reiste seg og gikk ut av salen på det nummeret. Det tror jeg skjedde to ganger. Det må jo være ganske sterkt da, for de som faktisk reiser seg og går. Ja. Da er du... Ja, det er en tydelig protest. Ja. Ja, jeg vet ikke, kanskje de skulle bare på do, men det var... Helt tilfellig. Tilfellig. Akkurat der. Ja. Nei, så da fikk vi til noe der. Rune Andersen også har jo samarbeidet mye med. Han har samarbeidet mye med. Det var jo det første showet hans, var også det første showet som jeg var med på, kan du si, av denne kategorien, sånne revy-stand-up-revy, liksom. Det var i 2000, det første soloshowet hans, Rune Andersen, Ligner ikke grisen, som vi spilte på Scene Vest Victoria i Oslo. Det som nå heter Nasjonal Jazzscene. Det var ikke mye jazz i den forestillingen. Det var endring, kan man si. Ja, det var det. Nei, Rune Andersens første soloforestilling, den gikk jo da på Scene Vest Victoria. Vi hadde premiere i mars 2000, og det var fantastisk morsomt og fantastisk suksess. Det var, ja, i det hele tatt, det har vært veldig gøy, alle disse forestillingene jeg har vært med på, både med Rune, jeg har spilt, vi hadde lagd fire forestillinger sammen, som alle har vært helt fantastisk morsomme å gjøre. Og jeg har spilt med Marit Voldsæter, og jeg har spilt mange, mange forestillinger med Are Kalve. Så det har vært, det er veldig, veldig morsomt. Altså, det er veldig gøy, for det er nye ting, det er våre egne ting. Vi er på en måte, vi har så veldig eierskap til alt sammen. Selv om selvfølgelig det er mange bidragsytere, for all del. Men det der å stå sammen igjen på scenen og skape en sånn forestilling foran et publikum, det er en utrolig opplevelse altså. Hvor lang tid i forveien planlegger man et sånt show da? Det er, altså, jeg tror de første møtene jeg var med på med Ligner ikke grisen, de var vel i desember, altså sånn 3,5 måneder før premiere. Men da hadde jo Rune og tekstredaktør Knut Nærum og regissør Alex Skjerpf, de hadde jo jobbet med dette her lenge allerede da. Så jeg tror vel kanskje at, altså en sånn planlegge sånn show, det gjør man jo kanskje et år, eller kanskje enda mer, enda lengre tid. Men selve prøvetiden, liksom når ting begynner å dette på plass, de numrene skal skrives, ting skal instuderes, da snakker du jo par-tre måneder kanskje. Da går det radig. Da går det unna.
Men det der å bestemme seg for at jeg skal gjøre et show, det gjør du nok kanskje et år og vel så det i forveien. Hva slags forhold har du til Kong Harald? Jeg har et godt avslappet forhold til Kong Harald, tror jeg kan si det. Jeg har gjort forsøk på å etterligne hans skal vi si, hans verbale uttrykk i en årrekke med en slags karikaturtegners strek. Og det begynte vel egentlig i Hallo i uken. På tidlig 90-tall så var jo fortsatt Kong Olav veldig tydelig i alles bevissthet. Han gikk vel ut av tiden i 91, hvilket ga 25-årsjubileum i 2016 for kongeparet. Og vi holdt jo da på med Hallo i uken, og det var veldig mange som kunne gjøre Olav femte parodi. Den karakteristiske latteren og litt høye måten å snakke på, sånn lyse stemmen. Så det var veldig mange som kunne gjøre den. Jeg prøvde meg egentlig aldri på det, det var så mange andre som gjorde den. Men ikke sant, i Hallo i uken sammenheng så var det jo sånn at disse parodiene som vi skulle gjøre, eller altså, programmet var jo, hadde jo et mandat å skulle speile uka som gikk, og hvilke stemmer som hadde vært i kongeriket i uka som gikk, det var jo ikke gitt før uka var over. Og derfor så var det jo sånn, det var nye stemmer, nye navn, nye figurer hele tiden. Og da var det en eller annen gang det var en eller annen forfatter som hadde skrevet inn Kong Harald i en eller annen sketsj. Jeg husker, det var ikke noe veldig viktig, men det var litt en sånn liten rolle, om det var noe trontal, åpning av stol, et eller annet sånt noe. Og da var det sånn, er det noe som kan gjøre, ja, jeg kan prøve å gjøre Kong Harald, liksom. Jeg har jo hørt de aller første forsøkene, jeg skjønner retningen, men de er jo langt unna. Langt unna. Og så lagde vi noen sang også hvor Kong Harald synger. Kong Harald i Gåsøen synger. Og det kom seg etter hvert, for jeg fikk jo trening da i å gjøre det. Og etter hvert så, for jeg hørte en del på hvordan han snakket og sånn, og så fant jeg ut at det lå et eller annet der som ikke lå så langt unna, med all respekt. Men det lå ikke så langt unna det som ligger naturlig for meg å gjøre, rett og slett. Så jeg trengte nesten å parodiere noen av mine egne trekk litt inni der, sånn, så hadde jeg veldig mye av hans trekk, uten å si at vi er like på noen måte, for det synes jeg, oppfatter jeg heller egentlig ikke at vi er. Men det var noe der da, vanskelig å si hva det er for noe. Det har fungert veldig godt. Jeg synes det som har vært morsomt med det er jo at Kong Harald som sådan er jo, en ting er at han åpenbart er en veldig lun og trivelig person, og har veldig, veldig mye humor, og dermed i min verden må være et meget intelligent menneske. Men det å liksom å parodiere ham har jo også vært mye av humoren for meg i det, har vært også å prøve å få denne personen til å si ting som er litt uventet. Altså det å hente inn Kong Harald i situasjoner som vi aldri får høre, det synes jeg alltid har vært veldig spennende og morsomt, ikke sant? Vi er vant til å høre Kong Harald tale. Og vi er vant til å høre alle disse offisielle sammenhengene. Men hvordan er det uoffisielt? Send smørre type, ikke sant? Og da blir det, og det er liksom noe som vi da har utnyttet når vi skrev manusene for disse greiene som kunne være offisielle, men putte inn noen sånne litt sånn private, eller altså ikke private, men noen uformelle formuleringer. Hverdagslige og uformelle, og da blir det morsomt med en gang, altså. Men privat, det er feil å si, det vil jo ikke være. Samtidig som det var en veldig respekt for kongehuset også i radioteatret på den tiden vi begynte med dette. Jeg vet ikke, den respekten er kanskje fortsatt der. Ikke sånn å forstå. Men i hvert fall så var det sånn at jeg husker det aller første gang jeg skulle gjøre en parodi, så mener jeg husker at radioteatersjefen kom ned i studio for å kvalitetssikre at dette ikke gikk ut over noen mandater for hvordan man skulle kunne snakke om og til kongehuset. Men jeg har jo fortsatt ikke blitt anmeldt for majestetsfornærmelse, så jeg regner med at dette har gått bra i de 20-25 årene jeg har holdt på med det. Men det er klart at altså jeg har veldig stor forståelse for det der med at man kanskje ikke liker enhver parodi, altså sånn som Eidsvåg som nødvendigvis også synes at den var unødvendig krass, den parodien vi gjorde der. Og at en parodi på Kong Harald, altså jeg gjorde også en parodi på nyhetsanker Viggo Johansen,
Og han sa jo også til meg at det er jo ikke, jeg synes ikke det er noe morsomt. Og jeg skjønner jo det. Altså det der å få en karikaturtegning i fleisen en gang på ferie, det er gøy, men når du skal få den en gang i uka med en ny vri, og den er liksom litt monoton. For en parodi blir jo gjerne det. Da kan det bli litt nye. Ja, jeg skjønner jeg veldig godt at dette er ikke noe. Jeg synes ikke det hadde vært noe morsomt, men det er noe, likevel sånn er det jo når man stiller seg fram i det offentlige og sånt. Og Kong Harald har jo på sånn sett ikke så veldig mye valg. Anten det veldig var som å være brutalt å abdisere på grunn av en parodi. Så jeg skjønner at han ikke vil gjøre det, men utover hans posisjon så er det jo litt frivillig om han velger å stille seg opp i offentligheten. Samtidig så er jo det for kongens del, så er jo også det noe som hadde nær sagt følger goes with the job, ikke sant? Det er jo, offisielt det han gjør, og jeg synes jo han er jo en utrolig flott person og en sporty fyr og alt mulig dette her sånn, men det er veldig lett å si at folk er sporty bare fordi de biter i seg. men jeg har inntrykk av at han ser humoren i det og er raus på akkurat det da. Han virker jo som en veldig trivelig og veldig åpen fyr, og jeg tror vel ikke det er noen som med hånda på hjertet kan si at vi liker ikke han. Nei, og det var vel, jeg tror i forbindelse med en biografi om Kong Harald som Aftenpostens Per Egil Hegge førte i penn, så ble Hegge intervjuet i Dagsrevyen. Da kom de blant annet inn på dette med kongeparodier. Og da spurte intervjueren, hva syns kongen om, han har jo blitt parodiert en rekke ganger, og hva syns kongen om å bli parodiert? Og da svarte Per Egil Hegge svært diplomatisk noe i retning av, Kong Harald setter stor pris på en god parodi når han hører den. Og da får man heller tenke at, ja, hva er en god parodi? Hvem er det som har den gode parodien? I 2016 så er du med å gjøre live radioteater. Ja, det var stas altså. Det var fryktelig stas. Det var lyden av Tandberg. En spennende historie, et spennende stykke på alle måter. Dette var jo da et samarbeid mellom Musikkfestuke Nordland i Bodø, Kringkastingsorkestret og Radioteatret. Og Lyden av Tandberg er da en radioteaterproduksjon, en musikalsk radioteaterproduksjon, ført i penn av regissør Mathias Kalmeier. Og vi var da en håndfull skuespillere og sangere som skulle da foredra denne teksten i levende livet i Stormen Kulturhus under Musikkfestuka med et ganske bra komp fra Kringkastingsorkestret, så av utrolig stas og spennende å få lov å være med på. Og det må jeg så si, også av helt personlige årsaker, så er jo, det var jo veldig naturlig for NRK å gjøre en sånn produksjon, fordi Vebjørn Tandbergs historie er jo kulturhistorien til NRK. De går jo veldig hånd i hånd. De gjør jo det. Og tilfeldighetene vil jo ha det til at jeg er født i 1960, sånn at den kulturhistorien har jeg vært med på hele veien, som tilskuer og forbruker, og radiolytter. Og Tandberg har jo alltid vært viktig, det har stått høyt i kurs og vært en stor del av min oppvekst og tilværelse. Så det var veldig, veldig stas å få lov til å være med og fortelle den historien også. Både før krigen og under krigen og etter krigen, og mange ting som jeg ikke var så klar over. Han hadde jo en forferdelig skjebne. Ja, han hadde jo det. Men han var jo en spesiell mann, nok så kompromissløs, samtidig som han hadde en utrolig omtanke og en utrolig filosofi som fungerte jo i veldig, veldig, veldig mange år. Men hans filosofi, når den møter den moderne verden, så går det jo ikke. Da går det rett vest, altså, dessverre. Men han lagde utrolig flotte produkter. Og han lagde produkter som jeg gikk med avisen dag ut og dag inn for å spare penger til å kjøpe Tandberg-båndopptager og Tandberg-kassettspiller og Tandberg-forsterker og Tandberg-radio. Det var liksom. Hadde jo ikke råd til toppmodellene, hadde aldri råd til toppmodellene, men med en gang jeg hadde råd til fasettuttalere, så kjøpte jeg det. Jeg har jo hørt et eller annet sted at i stua til Louis Armstrong, der sto det også Tandbergs spolebåndopptaker. Ja, og det var jo sånn at Tandberg er jo for den engelskspråklige verden, i det hele tatt internasjonalt, så er jo Tandberg et synonym for
kvalitetsbåndopptaker. Og mange som trodde at det var Tandberg som fant opp båndopptakerne, rett og slett. Fordi de var så store på det, og de var så, det var så bra kvalitet. Så, og de solgte jo til, ikke sant, til BBC og til CIA, brukte jo Tandberg-utstyr. Mm. Så akkurat som varemerket termos er ensbetydende med flaske som holder på varmen, eller Hoover er ensbetydende med støvsuger, så var altså Tandberg ensbetydende med båndopptaker i engelskspråklig land. Han var jo også veldig opptatt av lyd og at det skulle låte bra. Ja, det skulle låte bra, og det skulle være for alle. Det skulle holde lenge også. Ja, kvalitet og estetikk. Det er jo flotte produkter de har laget, altså, virkelig. Hadde jo også hus med undervannshøytalere nedfelt i svømmebassenget. Ja. Jeg husker ikke hvor han hadde hus, men det var vel oppe i Holmenkollen, tror jeg. Kjelsås. Ja. Kjelsås, ja. Nei, det var jo, altså, han bygde jo en representasjonsbolig der som var helt rå. Som var inspirert av altså amerikanske, kaliforniske eneboliger. Han hadde vært der borte og sett på den nye televisjonen og video, som var den nye teknikken som kom, og ble så inspirert at så dette her, den representasjonsboligen, var jo virkelig en lyksig affære. Men han selv bodde jo i den i en bitte liten sånn sokkelleilighet. Ja. Så han var jo ikke, noe selvisk over det i det hele tatt. Han var ikke så stor på det. Nei. Men nå er det 2017. Hva er det du gjør for noe nå? I 2017 så er det ganske mye som står på programmet. Jeg skal... Først nå, jeg jobber med Tore Ryen i et prosjekt som vi har kalt for Wake Up Norway, hvor jeg sitter i TV-ruta og forteller allmuen om viktige ting i Kongeriket Norge og den store verden. Det er mange nyheter som på en måte går under radaren eller blir borte, så vi mener at vi må løfte fram. Og det er mye vondt i verden, det er mye fælt i verden, men vi mener at det finnes håp. Det finnes håp for å rydde opp i alt dette her sånn. Og det er, ikke sant, klimakrisen, det er forferdelige greier, og hvordan skal det gå med jorda? Men vi har jo grønn energi, og da må vi gjøre noe med det. Vi må bygge ut solceller. Hvordan gjør de dette i andre land? Der er det kommet veldig langt, for vi hører liksom bare om at dette er så vanskelig, får det ikke til i Norge og så videre. Men det er håp, altså. Det er veldig, veldig mange temaer vi tar opp. Det er alt fra grønn energi til overvåking og sikkerhetskontroll og søppelkjøring her i Oslo og alt mulig sånt. Men jeg tror det blir morsomt med alvor med et glimt i øyet. Det er liksom det håpet vårt å gjøre da. Så det holder jeg på med, jobber med Tore Ryen på dette. Og så skal jeg nå ut på vårparten så skal jeg jobbe med en humoropera som heter Kveiteprinsen, som skal opp i Kilden i Kristiansand, som vi skal spille hele våren. Så det gleder jeg meg veldig til. Den har gått før i Oslo, på Latter i Oslo, 2005, ja, noe sånt. Ført i penn av nylig avdøde Åsleik Engmark. Åja. Og Askel Hagen. Mm-hmm. Og med musikk av Jon Rørmark. Og Åsleik skulle jo ha regi, så dette er jo et jordskjelv. Men vi vil veldig gjerne få forestillingen opp og gå. Det er en fantastisk fin forestilling. Veldig morsom. Det handler om fiskeoppdrett. Og det er en fiskeoppdrettsmusikal, en fiskefarse. Og bunnlinjen der er vel det at man ikke skal tukle med genene. Man skal ikke krysse menneske og fisk. Det må man ikke gjøre. Det kan bli stygt. Det kan bli veldig, veldig stygt. Men jeg tror det blir morsomt og bra. Og vi skal da, som sagt, jobbe i Kilden i Kristiansand. Så det er liksom første spastikk. Og så blir det en del andre ting utover høsten. Så boka er full frem til jul. Det her var veldig hyggelig. Tusen takk for besøket.
Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var min prat med Espen. Bak scenen er ferdig for denne gang. Takk for at du har hørt på. Det setter jeg stor pris på. Jeg heter Trond Harald Hansen. Er tilbake med en ny episode om en uke. Du finner fortsatt flere episoder ved å søke opp Bak scenen på iTunes eller andre steder hvor du henter podcast. Om en uke, da får jeg besøk av Halvdan Sivertsen. Jeg er veldig glad for at det finnes jo noen sånne slagerfabrikker, hits, og virkelig hitsmakers, som Stargate, og uten som virkelig er jævlig bra på det å lage, altså hits, og får det til.